Fremdeles rundt i strømmene som dro oss tilbake til Lilleput, da en skjebnens ironi slo til og sendte hele Lilleput ut i opprør. Hvilket navn er det som foregår? Oh! Gjør noe, snorkel! Fuglene angriper slottet! Kom an, vi må lade kanonen fort nå! Lader ingenting! Lad kanonen! Hva er det med den fuglen? Vel, skyt, idioter! Dette er et krisetilfelle. Samle troppen opp. Det var nære på. Jeg hadde nesten gitt opp håpet. Og der kommer velkomstkomiteen. Se, store hvite monster angriper byen. Nei, det der er ikke monster og folie. Det er fugler. De heter duer. Og som om ikke dette var nok, hadde regnet pøst ned i lange tider over Lilleput. Folket håpet og ba om at et mirakel ville få slutt på den nådeløse stormen. Og så skjedde det. Åh, se! Sola er tilbake! De store fuglene har stanset stormen. De har hentet sola tilbake til Lilleput. Vakter, trill fram vogna! Jeg har en kunngjøring! De stakkars fuglene har sikkert blitt blåst ut av kurs av stormen der ute. Bare slapp av, Folia. Disse babyduene er bare vennlige. Rå til side, rød vei! Ok, soldater, gjør klar til avfyring. Legg an! Men ikke skyt for all del! Fuglen er helter! Og fordi kongen trodde at fuglene var miraklet som hadde stanset det pøsende regnet, erklærte han dagen som duedagen. Fuglene kurret av fryd, og lilleputene feiret. Oh!
ikke være redde, folkens. Kom og se. Ja, det ser ut som duedagen ble godt mottatt, deres majestet. Ja da! Duedag, har du hørt noe slikt tull? Hva finner han på neste gang, tro? Hans majestet må være sprøyte gal som lar Gulliver og Raphael passe fuglene. Ja, jeg sier bare det, statsråd. De fuglene hører til i herren. Det vi må gjøre er å bli kvitt både Gulliver og denne Raphael. Og så kan vi lage et dueflyvåpen. Så kan jeg herske over hele Lilleput, og ingenting kan stoppe meg. Jeg skal ta hele verden. Flim har vært borte lenge nå. Jeg håper at alt er ok, Dr. Gulliver. Du liker virkelig å jobbe med de duene, ikke sant, Raphael? Jo, klart. Jeg digger duene. De minner meg om hjemme. De er utrolig flotte. Det ser ut til at de liker å ha deg som trener også. Og Flim har det jo kjempegøy med den nye selen han har funnet opp til dem. Ja. Hei, Flim. Det ser ut som du har hatt en fin tur. Fin og fin, fru Blom. Ja, hvis du liker tortur, så. Få opp dampen med hangarene, sier jeg. Jeg skal starte et dueselskap. Å, elskling. Dette kan gjøre oss til de rikeste hele Lilleput. Men hva med kongen? Sa du ikke at han hadde utnevnt en doktor Flim som trener for duene? Ikke lenge, søtnos. Du ser, jeg har en glimrende plan for å ta dem fra Flim. Å, elskling. Du er den smarteste mannen i hele Lilleput. Jeg sa jo at pappa ville finne nåde hos kongen igjen. Vel, det var jo ikke noe annet å vente slik som jeg sto på for ham. Å, alt kommer til å bli vidunderlig igjen. Vi kommer til å bli rike. Vi kommer til å bli rike. Ha. Slapp av litt nå, Folia, og se hvem det er. Men baron Grosirkus, for en overraskelse. Ja, Fossla, står til. Godt å se deg igjen. Jeg vil gjerne prate med Flim angående duene. Å ja, jeg selvsagt. Jeg skal hente ham. Hallo, Flim, kjære. Hvor er du, Sussebass? Flim? Hæ? Han er visst ikke her, baron. Vel, jeg får vel titte litt rundt da, hva? Tegningen til selen rett foran øynene mine. Det er her som jeg driver og arbeider. Ja, det stemmer, baron Grosirkus. Med litt inspirasjon fra lille meg da, selvsagt. Ja, hvem hadde vel ikke blitt inspirert av den usett vanlige blende skjønnheten din, forslag? Å, gida meg, baron. Du sier de fineste ting. Jeg må si jeg liker en mann som setter pris på ekte skjønnhet når han ser det. Hahahaha
Jeg setter pris på at kongen liker duene. Det gjør vi alle. Men siden fuglene kom til Lilleputt, har han ikke tenkt på annet. Kort sagt, han har neglisjert hoffet. Jeg er enig med deg. Vel, mine herrer. Jeg mener at duene skal tilhøre oss alle, og ikke bare kongen. Alle bør få en del. Men han vil ikke dele, så vi må handle. Ja, sånn skal det lyde. Hurra for Bolgolam! Ja, ja, ja! Jeg mener vi må ta fra kongen duene. Alle som er enige sier ja. Forsiktig, Flim. Ikke finn på noe tull nå. Se for deg, jeg flyr uten hendene. Flim! Pappa! Jeg hater å si at jeg hadde rett, Flim, men jeg hadde rett! God dag, Deres Majestet! Det gjøres herved kjent at fra denne dag skal våre vennlige duer ses på som borger av Lilleputt. Mirakelfuglene skal behandles godt, og de som fornærmer dem skal bli fengselsfugler. En glimrende erklæring, Deres Majestet. Og hvorfor har så ikke de tatt dem en duetur, kjære dronning? Kongen er redd for at de kan fly bort hvis noen andre enn Flim flyr på dem. Men Deres Majestet, ja, hvorfor? Ja, det er klart dronningene må få seg en tur med duene. Flim kjenner duene godt, skal jeg spørre ham for dem. Det kunne vært morsomt, ikke sant? Får jeg ta en tur på våre fjærete venner? Ja, baron, det ville glede meg om du ville spørre doktoren for meg. Etter dronningens fatale duetur kommer kongen garantert til å ta fuglene fra Flim og gi dem til meg. Tid for lunsj. Det virker som om alle faller for duene for det, ja. Det kommer en stor vogn. Hvem kan det være? Flim, det er baron Grosirkus. Jeg har en beskjed fra dronningen. Dronningen, for en ære. Gå ned da, Flim. Ja, pappa. Han skal sikkert invitere oss til dueballet. Slipp meg, din bølle! Jeg er baron Grosirkus! Hei! Dronningen kommer hit i ettermiddag og ønsker å fly en kongelig due. Men fuglene kjenner henne ikke, og de er ikke tamme enda. Da får du sørge for å temme dem før hun kommer hit. Igjen. Kom ned nå da. Dronningen vil ha seg en tur. Kom igjen. La oss dra ned her. Kom igjen. Duen er visst ikke i flyvehumør, Deres Majestet. Kanskje det ikke er en god idé likevel da, kjære. Jeg har bestemt meg for det. Kom igjen nå da. Hei! Hvis de tillater, Deres Majestet. Doktor Flim, er du sikker på at det er trygt for meg å fly med den oppfinnelsen din? Ja, Deres Majestet, absolutt. Du store, den flyr jo. Du store, hvor er
Jeg håper du har en god forklaring på dette. Det er slik man flyr, Deres Majestet. Deres Majestet, jeg er sjokkert! Disse folkene har satt dronningens dyrebare liv på spill! De kan da ikke få beholde duene! Jeg er helt enig, baron. Men det var dronningen som ville fly. Stille! Du er ikke en av oss! Du teller ikke! Dette viser at fuglen ikke er kjæledyr, konge. Men hvis du overlater det til meg, skal jeg bruke dem til å øke den kongelige velstand. Og jeg har en flyplass. Jeg har også tegninger til sele, og hvis du lar meg trene fuglen ordentlig, kan jeg starte Lilleputt flyveselskap. Vi kan fly folk over hele verden og tjene en formue. Hva? Sa du vi? Jeg skal gi deg 25%. Oi, hva var det jeg sa? Jeg mente 50%. Du har fått en partner, baron. Åh? Jeg henter fuglene senere, Flim. De er min eiendom nå. Åh, jeg burde visst at det ville ende slik. Du er for godt til å være sant. Så baron Grosirkus har lokket kongen til å gi ham duene. For et råttent, uspekulert triks, og jeg fant ikke på det. Det er farlig også. Hvem skal nå hindre Grosirkus i å overta hele Lilleputt? Du har rett, Snorkel. Han må stoppes. Det blir lite fugl på ham hvis vi kverker dem. Ja, general, jeg liker planen din. Jeg befaler soldatene mine om å kvitte seg med duene, og så forteller kongen at de måtte ta dem fordi hæren ble angrepet. Vi får dessverre ikke tak i duene, men det gjør neimen ikke Grosirkus heller. Det er nok sikkert min feil at dere havner i klørene på baron Grosirkus. Jeg kommer til å savne dere, venner. Adjø og farvel. Hvorfor marsjerer de ute så sent? Der er målet! Soldater, åpne ild! Jeg befaler deg å lande øyeblikkelig, Flim! Hvorfor skyter dere på oss? Vi har ikke gjort noe! Det er det jeg som bestemmer! Kammefuglene, det er mine fanger! Hvis jeg kan hindre det. Han flyr mot kjempenes båt. Vi kan ta dem der. Fremad! Se! Hæ? Hæ? Det er Grosirkus. Han har med bur til fuglene. Mamma, dette er fryktelig! Klart det er fryktelig. Det er horribelt. Og faren din er selvsagt ikke i nærheten når vi trenger ham. Det må være noe vi kan gjøre for å stoppe dette her, Gulør. Duene får et forferdelig liv hvis de blir tvunget til å jobbe for baron Grosirkus. Nei, det er Flim. Oi, de får ikke noe liv, for general Snorkel har tenkt å ta dem til fange. Alle i Lilleputt har slåss om disse uskyldige fuglene helt siden de landet her for første gang. Og ingen bryr seg om hva som er best for fuglene. Jeg bryr meg om dem. Ja. Du får nok sjansen til å vise det, Rafael, for du må kanskje gjøre noe du ikke liker. Jeg gjør det. Hvis det er til det beste. Baron Grosirkus, hva har skjedd? Jeg har mistet en formue, det har skjedd! Lot du fuglene slippe unna? Hvordan kunne du, din tulling? Du kaller ikke meg en tulling, din tullete tulling! Jeg kaller deg hva jeg vil! Ja, din tulling! Kom tilbake, Snorkel! Din elendige slendrian! Jeg skal vise deg hvem som er tulling, jeg! Åh!
Ok, dere to. Kom igjen, fly i vei, da. Ja, dere hørte meg. På tide å dra. Dere er frie. Ha det. Beklager, Rafael, men det måtte gjøres. Jeg vet ikke, Oliver. Jeg kommer til å savne dem. Og så fløy duene av gårde. Og Rafael lærte at hvis du elsker noen, så må du la dem fly fritt.